nå, Else? Ja, det blir jo sjokka da, på den måten her. Det blir jo peltet med fotoceller i sånn standfiskeanlegg. Oppe med den. Lykke til! Da kan man se at rommet er dyppet ned. Og da er det viktig at steinen under er grov, så rommet er dyppet ned i hodet. Det er to fisk får til. På egen hånd. Det er nå 1, 2, 3, 4 meter. Pluss 3, 7 stykker. Ja. Vi hadde den over der. Ja, nå tar jeg henne. Ja, bare ikke ta noe, ikke fjerne henne. Nei, nei. Vestmannen er det samme som er. Fjerne ingenting før du sier fra henne. Bare vent til det blir litt klarere, så ser vi om du får en Aril har en bilde der. Det ser ikke som det blir noe særlig klarere enn dette, Aril. Ja, litt groms over der. Ja, 1, 2, 3. Det var den gytinga. Eller hva tror du, Aril? Jeg så ikke noe som dreier nedover. Nei, jeg så ikke noe. Nå satt jeg jo foran nå. Det... Er du fornøyd, Freda? Dette gjør de ikke bedre innenfor.